Harsat ut hundre extra politi folk, forobeshit te strike biriterne. Arbeider nemo forstår, at når det blir lånde slag i land, vi konkurrerer med. Må vi slå folke, enten vi vil eller ikke. Hva skjer her i huset? Vår son kommer i kveld. Hvor er vår datter? Hun sitter og leser. Jeg har gitt henne forfatterens bok i blindeskrift. Skriver forfatteren bøker enda? Jeg trodde han bare skrev opprop for freden. Han kommer hit i kveld, sammen med vår sønn. Du kan jo spørre han selv. Velkommen. Jeg har hørt at du var glad i hester. Ja. En mann skal bare ha en hest og en kvinne. Hadde du med hest i krigen? Ja. Men blir det krig igjen? Krig er ikke til å unngå. Men la oss sette alt inn på å gjøre den til hestens krig. Nå er det nytt? Nei. Jeg så i avisen at du var innkalt til en måte i Norge som er igjen i morgen. Forbindelsen mellom fred og kjemisk industri. Le prix Nobel. Det har alltid vært noe patetisk ved at en liten land står vakt om freden. Det har dessverre kommet noen pinlige forslag om å gi prisen til et mann som sitter i konsentrasjonsleir. The camp of Esther Wegen. Listen, child, don't understand. They took Karl Fonasietsky and broke his body, but not his mind. Om han sitter i leir, har han forbrutt seg mot loven. Forsvarsvilje og fred hører sammen. Forsvarsvilje og fred hører sammen. Forsvarsvilje og fred hører sammen. Forsvarsvilje og krig hører sammen. Det er bra at militærvesenet ikke er fullstendig nedlagt.
din face pieces ca un har în orgă de șumrăr mai. Ui, se vă! Is nakrme general directorin for fabrike. Vi frikter de istri kenne arbeiderne. Det behov for militært manneskap. Du menneske, skjønner. Ja. Husker du det britiske styremedlemmet? Har han en gris etter gutte? Er han humor? Selvfølgelig. Han er en av meg reist rundt med han som privat sekretær. Naturlige anlegg. Forferdelighet. En grensestyremedlem har jo en innflytelse. Han rik. Han kan skaffe inn fast i det Europa som teller. Du vet hva du snakker om. Overfor deg er det naturlig å vise meg fra min verste side. Bare vent. Jeg skal nok slå deg. Du har vel ikke hatt muligheter til å spille før? Nei, barndommen min i et nottiskal. En israketter. Jeg er ikke flink. Er det min skyld? Gud vet. Men fortell om deg selv. Hva skriver du om? Jeg skriver ikke. Jeg vil ikke skrive mer. Hvorfor? Hvorfor skulle jeg? Nå ruster verden opp. Nå kommer krigen. Ungarbeis låser stormer verdenskontorene og roper gjør oss til soldater. Jeg lever bare som alle fornuftige mennesker fra dag til dag. Hvem er de som ikke våger å hoppe? Hallo? Hva snakker dere om? Om livet. Jeg forstår. Vi må bare lykkelige over livet. Jeg skal gjøre det lykkelig, min kjære. Okay.
distanser produksjonen. Vi avskediger hver eneste mann for godt. Det var ikke det jeg tenkte. Om krigen bryter løs, føler jeg mer solidaritet med alle mine venner over hele jorden enn med profitten. Jeg forlanger at dere arbeidere henne stiler til regjeringen at produksjonene skal hoppes i gang. Nei! Jo, om dere ikke gjør det, vil butikker, skoler og hjemmene deres blir spikret igjen. Da vil jeg gjøre denne byen til et mil om heim. Dere vil bli et topp av 10.000 hjemlåse langs veien. Mor, lager stemning. Alt godt. Men folk fra din klasse vet vel at de truet. Nå det vold som gjelder. Du spekulerer i folks utilfredshet. Og denne nye verden ikke de grusomme, men de fantasiløse. De som ikke vet om menneskekjebnen bak. I selve likegyldigheten ligger du en dødsdom. Jeg slik føttene mine for far. Ro deg ned. Tråd dette. Jeg gir deg en god rosfølelse. Jeg reiser i dag. Hvor reiser du? Til krigen. Barmhjertighet gjør at krigen blir holdt. Din sønn tok ikke sitt eget liv. Det var jeg som drepte han. Jeg hater han. Hvorfor? Fordi. Gå til krigen. Der du hører hjemme. Du aner ikke hva som skjer ute i Europa. Folk er redde for bomber. De tror at krigen bryter ut hver dag som helst. Tre drepte. En kolbe eksplodert. Giftgass. Det var arbeideren og arbeideren sånn. Han skulle aldri vært der. Arbeideren har en død sønn. Det har vi også. Vi har en dødsson, men tre drepte. Vår sønn ble også drept. Det har vært som at Rødkors flagg har vært heist over huset vårt. Angrip oss ikke. Vi har et blindt barn, men dere har gått forbi lidelsen med blinde øyne. Jeg hørte dødsstedene fra laboratoriet. Snart skal millioner kroner sli. Mange har skylden, men skylden kommer også herfra. Der kommer de. Jeg visste ikke at de var så mange. De har et blindt barn. En drept sønn. De har ikke barmhjertighet med oss. De vil drive oss ut for stupet. Forresten går arbeideren. Og ved siden av går fagforeningsmannen. I dag kommer de for å hente sine døde. Men i morgen... Men i morgen... Thank you.